Mye uflaks, for å si det mildt. Og jeg selv hadde jo også, på samme måte, med knærne mine fra sommer til jul, var jo ikke bra. Kjenner litt enda, men det er såpass bra nå at jeg har egentlig lagt det bak meg. Jeg går ikke mer i offerroll der nå. Jeg er ferdig med det. Nå er jeg komplett strongman igjen. Hallo, velkommen til ny YouTube-film. Yes, jeg kommer til å dele mye mer fremover i oppkjøring til neste konkurranse. En ting jeg alltid har gjort er å dele hva vi løfter, teknikktips, våres energi, tull og tøy, så mye sånn show. Men i år så kommer jeg til å dele mye mer av min personlige utvikling. Jeg kommer til å fortsette som før og lage konkurransevideoer og fronte andre og alt det der. Men dere kommer til å få mer innsikt i hva jeg mener om prosessen og hvorfor jeg gjør ting. Hva jeg på en måte vil fremover. Jeg kommer til å bli mer åpen. Men i videoene da så kommer dere til å bli litt bedre kjent med meg som utøver, fordi at jeg føler det ganske mange som kjenner hva jeg står for og hvorfor jeg gjør ting, men jeg vil at folk skal bli enda bedre kjent. Og så faktisk nå har jeg tenkt på at når jeg blir eldre da, så er det litt morsomt å se tilbake på hva jeg løftet og sånn. Så jeg er veldig glad for at jeg lager konkurrenter og sånn, men ikke minst, jeg har litt lyst til å vite hva var det jeg tenkte da når jeg var 32 år gammel. Hva mente jeg om kropp og helse og trening da? For jeg husker jo bare noen av de tingene jeg gjorde for 10 år siden som jeg aldri ville gjort i dag. Før sånn så drakk jo jeg olje for å gå opp i vekt. Og det er jo helt sinnssykt å gjøre. Men på den tid så var jo det noe jeg trengte, for jeg hadde veldig høy forbrenning, ikke like mye penger til mat. Så da var det kalorihacks, rett og slett. Så det er på en måte litt det da. Jeg har lyst til å bare se, vil at folk skal se hva jeg gjør i dybden, og så er det litt tidlig å se tilbake på. Så nå skal jeg faktisk inn og hente en pakke som jeg har fått, og så skal jeg gå og trene etterpå. Da har jeg hentet pakken, og kommer til å vise dere senere hva det er. Jeg kommer til å bruke det jeg har fått der på trening, på strongman-treningen i morgen. Jeg er nå på vei til Max Fitness. Jeg skal ha vanlig styrketrening i dag, og strongman i morgen på Aske Strongman Club. I dag er det bryst og rygg på programmet. Og når jeg trener rygg, så trener jeg alltid markløft. De siste dagen jeg har trent markløft, så har jeg lagt det opp slik at jeg har hatt lett mark annen uke og tung mark annen uke, med da en progresjon i programmeringen. Det har vært en periode da hvor jeg har trent stein, som er ganske belastende for ryggen. Og ja, i tillegg til det så trente jeg da den 18-inch markløften, som går også en del rygg. Selv om det ikke er like lang range of motion, så toaster du nervesystemet en del. Så nå når jeg ikke trener 18-inch og ikke trener stein, så er jeg litt spent på hvordan markløften blir, for nå i begynnelsen så blir det selvfølgelig primært volum i hele min programmering. Men jeg kommer til å kjenne litt etter nå på hvordan jeg har, altså hvordan min restitusjonsevne blir. Å trene annen hver gang tung og lett mark, at det kanskje blir ikke aggressivt nok for å klare målet som jeg har lyst til å ta senere i år. Så akkurat nå så prøver jeg å finne ut min restitusjonsevne, for det er egentlig det handler om. Jeg blir aldri stoppet av syken. Det er for meg som blir stoppet av tanken med hva er optimalt. Og det beste for meg hadde jo vært at jeg hadde hatt enda bedre restitusjonsevne og kunne kjørt til failure hver eneste gang. For jeg synes det er litt sånn godt vondt. Jeg synes det er digg å pushe hardt. Mindre muskelgrupper så kjører jeg ofte til failure. Men markløft så har jeg opplevd at det er ganske følsomt for ryggen. Altså. Og da har jeg på en måte endt med denne tunge annen hver uke og lett annen hver uke. Og så
gjort bøyen og sakset det da. At når jeg har tung mark, den uken jeg har tung mark, har jeg da lett bøy. Men bøyen har jeg tålt litt mer, så da har det gjerne vært lett semi-tung, lett semi-tung. Men ja, jeg ble jo coachet før av Tom Glessing, og mye av samme metodikk var der. Men på grunn av han bor i Oslo-området da, så blir kommunikasjonen litt sånn av og på. Og jeg trener jo egentlig litt sånn spontant av og til også, i forhold til familieliv og jobb. Og da blir på en måte programmering og restitusjonsevnen varierer sånn at jeg synes det fungerte veldig bra. Gjorde det veldig bra med Tom. Til syvende og siste handler det litt om den frihetsfølelsen som jeg... Og så er jeg veldig nysgjerrig selv. Hva kan jeg få til selv? Og nå forrige kunk så var jo jeg som programmerte selv. Og da, ja, spesielt, jeg økte jo, fikk jo god progresjon i både stokk, mark og stein. Men jeg synes spesielt farten på 190 kilo stein var veldig gøy måten jeg hadde lagt det løpet der opp da. Så jeg kan varmt anbefale Tom som coach. For meg handler det heller om at jeg ønsker å ha coach eller ikke. Så som coach er Tom jækla god. Men det er helt suverent å ha noen som bor nærmt også. At du kan møte dem av og til på trening og gå gjennom litt ting. Så det er jo det beste hvis du finner en som er lokal, som er på det nivået. Men det er ikke så mange som er lokal og har peiling på strongman og er en god coach. Strongman-miljøet er så på slit i Norge at det blir som å be om litt mye. Litt så nevnt med det å gidde, sant? At en coach kan gjerne finne noe inni deg som du ikke hadde funnet selv, sant? Både av energi og ja, hva du er god for. Men jeg har holdt på så lenge nå at jeg føler at om jeg så må trene alene, så får jeg jobbet gjort. Og det skal jeg i dag. Big Baby er i bursdagsbesøk, og så skal han på fest i kveld. Jeg også skal på fest i kveld. Ikke samme fest, men jeg skal ikke i bursdagsbesøk på dagtid. Så da trener jeg på dagtid, så går jeg på fest i kveld. Det er såpass lenge til konkurranse, som jeg nevnte litt sånn lett. Jeg kommer til å konkurrere 11. mai på NM enkeltøvelser. Kommer til å være med på en NSM i høst, hvis det er da det er. Hvis alt føles bra, hvis kroppen er bra, så har jeg på en måte stått av ressurser til det sånn sett. Man må bare se. Men det er det som er planen. NM enkeltøvelser runde 2 på Borgeskogen. Det er hovedgrunnen til at jeg ikke stiller der. Er på grunn av penger. Det blir dyrere å reise så langt. Både med bompeng og lading, og eventuelt hvis jeg hadde flytt overnatting. Og, ja, det går litt mer tid, og da trenger du gjerne natt ekstra. Altså, det er mye greier. Men det er jækla kul kunk. Dritbra øvelser. Apollo 6 er jo favorittøvelsen min. Så det er veldig trist å sitte litt langt inne og si at jeg ikke skal være med på den. Men det er rett og slett at man kan ikke være med på alt som er gøy. Det er dyrt. Og så er det med helsen også, sant? Jeg har ikke lyst til å si ja til alt, for da tror jeg at jeg gjør alt halvveis. Men det er viktig med erfaring, og viktig med delmål, å bruke konks og sånn delmål. Sant? Det ender med enkelt, og så er det jo stort, men jeg bruker egentlig det nå til sånn delmål. Sånn at jeg når et sykt nivå. Sånn at når NSM kommer, så er jeg sterkere noen gang. Men hvis jeg bare hadde trent off-season helt til NSM, så hadde ikke jeg blitt pushet like hardt. Så, og da hadde det kanskje også rutinene på kunk, at jeg hadde hatt for langt opphold, at jeg ikke hadde vært klar til å gjøre en god figur.
Så jeg føler jeg har en ganske bra plan for i år. Det er jo veldig kjekt at Asker Strong Club har såpass mange som konkurrerer nå. Måtte bare litt PVO, men det er jo tross alt straks trening. Også en liten hack da. Før trening, to striper med melkeplate. Det er ikke sånn. Man blir ikke tjukk av to striper. Hvorfor ikke når du allerede er så tung? Men du får opp blodsukker, du får masse carbs, mye god energi. For jeg spiste akkurat biff og ris. Men jeg må ha denne superraske carben, så gjør at jeg er skikkelig påskudd. Men i hvert fall, det blir veldig bra med gjengen nå som skal konkurrere. Jeg kan røpe, det er ikke offisielt da, så... Men jeg legger ut litt sånn stikk her og der. Jeg synes det er gøy med litt hype build-up, men det ligger litt i kortene at kanskje Tommy og Hulken stiller på Borgeskogen. For det Hulken er jo begynt å bli mer og mer allround, men han har fremdeles den ryggen som er litt seg. Men den Apollonsen hans, den er enda bedre enn stokken hans, så han er generelt god overhead. Spesielt med tanke på at han er minus 105 utover. Så jeg tror de stiller der. Det er i hvert fall det de er veldig giret på det. Big Baby, han har mye småvondt der, men det begynner virkelig å slippe opp. Han begynner å bli stor og sterk nå igjen. Så det blir veldig spennende å se formen hans nå snart. Så, men han liker ikke å sette statement for tidlig. Han må bare komme i skikkelig gang. Men han har fått en mye bedre start på 2024 enn halve 2023. Altså fra sommer til vinter så var det mye tull med kroppen hans. Mye uflaks, for å si det mildt. Og jeg selv hadde jo også på samme måte med knærene mine fra sommer til jul var jo ikke bra. Kjenner litt enda, men det er såpass bra nå at jeg har egentlig lagt det bak meg. Jeg går ikke mer i offerroll der nå. Jeg er ferdig med det. Nå er jeg komplett strongman igjen. Og kommer til å vite ganske bra fra meg. Ja, da har det gått med 350 i åken. Det var helt klart. Ja, første jokeøkt etter skaden også. Det er good. Ja. Nå skal jeg inn og teste marken. For en uke siden hadde jeg 5 på 260. Det var sånn for så vidt tung økt. Men det er ikke supertung. Det er ikke sånn 310, 300, 280. Men det er såpass semitung at jeg kanskje kunne gjort semitung igjen i dag. Men jeg har akkurat konkurrert og begynte å gjøre nye øvelser, så på en måte toaster meg litt. Men vi får se. Jeg skal kjenne litt etter. Prøve å lage en sånn bra plan. Jeg har ikke bestemt meg helt oppsettet enda. Men vi er jo faktisk bare i januar. Så jeg har god tid til å lage en god hack. Så jeg synes det er veldig spennende å dra litt i trådene selv. Altså. Bruke alt jeg har lært for alt og alle. Og bare lytte til kroppen og finne en god plan. For det er jeg som vet best hvordan hverdagen min er med søvn og jobb og restitusjon og mat. Så da tror jeg kan justere gassen utifra det. Så jeg kommer til å filme litt på økten nå. Og så blir det... Og så kan jeg bare også si at disse her hva jeg snakker med her, det blir utifra hva jeg har tid til. Det blir litt i rykken opp. Men det blir jevnt over en del filmer. Det blir også konk-videoer. Det blir masse show. Dere kommer til å bli enda bedre kjent med de jeg trener med. Så det blir bare hold dere på kanalen. Husk å abonner, trykk liker. Da vokser sporten. Og smilet mitt vokser også. Jeg bruker mye tid på dette, så det er veldig kjekt når folk kommer med tilbakemeldinger. Og ja, viser støtte. Følg med. Yes, jeg begynner brystøkten med flies.
Vanligvis så pleier jeg å kjøre benkpress som første brystøvelse, men jeg har problemer med høyre skulder, så dere ser jeg har litt sånn coping-merker der. Jeg har i hvert fall en god plan på å fikse skulderen, så det er rett og slett skulderbladet som er skjøvet litt fremover. Så jeg trener en del øvelser for å få skulderbladet mer på plass. Men over til flies. Denne her gjør ikke spesielt vondt i skulderen når jeg får god kontakt med brystet. Men flies er faktisk en øvelse jeg liker å gjøre for å bli bedre i atlasstang. For da cruncher jeg på en måte rundt. Så er det dette brystapparatet her. Når jeg gjør denne øvelsen her, så er det ganske mye på øvre del av chest. Får bra kontakt med triceps også. Så her pleier jeg å ha på litt kilo da. Akkurat her har det ikke mer enn 45 kilo i hver arm. Men en del reps. Litt forsiktig på kiloen siden skulderen er dårlig. Også ikke minst at nå er jeg i en volumperiode, så kjørte 4 set her. Dette apparatet gjør heller ikke vondt for skulderen, og det er det man er nødt til å gjøre når man har skade. Trene rundt skadene. Du er ferdig med å pumpe brystet. Jeg har trent ganske mye kroppsbygging tidligere i uken. Gjort semi-tung bøy bare forrige års. Det var 2,20 hadde på stangen da. Så jeg går egentlig rett på sak. Nå kjører jeg markløft. Så får vi se hvordan det føles. Hvis det føles veldig dødt, så blir det at jeg tåler bare tung annenhver uke. Så vi får se. Det verste med å trene alene, det er faktisk at man må finne alle vektene selv og rydde de på plass. Det er gruseknekken. Men, får ta det så litt cardio. Det eneste, får du sånn backpump, så kan du utover selve utførelsen. Så cardio får man alltid gjort, men jeg liker å separere det totalt fra styrkeøkten. Så, men jeg har egentlig bygd opp en ganske bra sånn, hva skal jeg si, utholdenhet nå da, i forhold til det, i sommeren når knærne var helt fucked. Så det begynner å komme seg. Så nå hadde jeg 60 på i sted. Det er alt for tidlig til å bedømme hvordan det føles. Litt mett fra biffen og risen i sted, men jeg tror det går bra. Vi får se. Kilo. Alt for tidlig å si om nervesystemet er bra eller ikke. Men det er likevel en sånn vekt du kan kjenne om du har en stram hamstring, om du har spist for mye mat, om det er trangt i bunn. Så alt utenom, altså alle tingene man kan kjenne, så kjentes det godt ut. Har følt meg bedre, men det kunne vært så sykt mye verre. Så jeg har faktisk troen. Ta på litt mer vekt, så ser vi. Powermessig så var det veldig god dag. Kjente det stramte seg litt i ryggen. Så det kan være bare akkurat her og nå. Det var ingenting som var direkte vondt, men jeg kjente det med sånn... Så vi får se. Kanskje jeg burde tøyd mer. Eller varmet opp mindre. For mye vekt rett her på, jeg vet ikke. Yes, jeg gikk 150 og så 200, så det føles powermessig veldig bra, men det er denne backpumpen fra vektene, og så litt sånn småstiv fra bøyen, men jeg kommer til å ta på mer og kjøre litt tyngre, så jeg tror jeg kommer til å tåle hyppigere enn hver 14. dag. Det er det indikasjonen sier. Så veldig spennende. Skal lage et oppsett, så skal jeg dele med dere.
jeg føler meg veldig rep-svak i dag. 240 var ganske lett, føltes behagelig. Men det er et eller annet med å stå med vekt lenge i dag. Jeg kjenner at jeg har ikke samme utholdenhet. Og det er jo kanskje litt det som er litt av greien fra gammelt av. At hver 14. dag da er fresh, og da kan jeg gønne på. Så jeg kan gjerne gå litt tungt, og så holde litt igjen på volumet, og så blir det høyere volum på tyngre vekter uken etter da. Men vi får se, jeg tester litt ut nå, og så blir det ganske fast og skrevet i stein fra februar av. Så nå blir det 270 på stangen, så følg med. De som vet, de vet. I hvert fall, nå gjorde jeg 3 opp 270. Hadde dette vært den tunge dagen, så hadde jeg prøvd å få litt bedre rytme. Det vil si, på tunge vekter, så sliter jeg med å gå direkte rett ned, og holde tension, og så gå opp igjen. Med drakt så synes jeg det funker. Raw så sliter jeg litt med det. Men ideelt sett så tror jeg jeg hadde tatt 2, sant? Og så rullet meg ut, så trekt opp 2 til. Så 4-5 reps skulle gått hvis jeg ville ha den skyve i dag. Men jeg prøver bare nå å teste hvor hardt kan jeg pushe hvis jeg holder litt mer igjen på lett dag. Men lett blir egentlig semi-tung, og så blir tung tung. Så se om jeg tåler det, for da kan jeg pushe kroppen enda hardere til å ha enda høyere progresjon i mark. Så jeg har noen ideer, så jeg kommer til å presentere, men jeg vet ikke om dette, for det kan hende jeg krasjer noe med en uke, at dette burde vært lettere, og så at det gikk litt for tungt nå, og så når jeg da skal ha tung igjen, så er jeg helt død. Så vi får se. Jeg tester litt ut, har tid til det, men det som jeg synes er veldig bra når jeg drar nå, er at jeg kjenner liksom hamstring, hofte, jeg drar liksom ganske med god kontakt jevnt opp, jeg rykker ikke liksom bare opp, jeg holder ryggen rak. Så det gjør også at kiloen er på en måte tyngre enn den er, eller liksom, det blir ganske bra stimuli, så når jeg virkelig må ta i og gi litt mer faen, så kommer jeg til å løfte mye. Så jeg føler jeg er positivt overrasket, jeg er veldig spent, så nå skal jeg ha litt nedtrekk. Det kommer jeg sikkert ikke til å filme, for det er noe, grunnen til at jeg går inn på toalettet her nå, det er fordi det er så sykt mye folk ute nå. Folk har endelig stått opp, så yes. Og jeg kan ikke love at alle filmene blir så mye mas, men dette er liksom introen på liksom noe jeg har lyst til å presentere mer til dere, at det blir litt mer i dybden, og så blir det selvfølgelig mye show og igling og tulling med gjengen. Men jeg kommer til å dele mer, så håper dere liker den versjonen, og så er det bare å gi tilbakemelding hvis det blir for mye. Så ser vi hvordan best mulig resultat blir på kanalen, for at det blir gøy for alle. The next day. Yes, som jeg sa, jeg skulle vise dere den pakken jeg har hentet. Sånn. Om jeg ikke har kniv. Her er noe digg. Se her. Det er en sandsekk, 100 kilo. Når du fyller den opp, så er det 80 kilo til å varme opp med. Og 120 kilo på Nordic Training Gear, så det er, da er planen å faktisk bli litt god i loading. Det vil jo hjelpe med å bli god i stein, og man får en del bedre grep som vil være carry over til mye annet. Så gleder meg veldig til det. Åja. Jeg vil si du spurte at det var faktisk helt steinsykt å se Game of Thrones på den veldig bra. Med lys og alt du gjør. Game of Thrones? Ja. Hvorfor gjør du denne øvelsen hult? Det er for... Mener du seriøst, eller? Ja. Spør du for din egen del? Nei. Eller for viewsene? Nei, kan jeg lære noe, kan jeg noen lære noe.
Hvorfor gjør du det? Det er for å få litt blod gjennom ryggen. Altså når du løfter mye tungt, så har du... Altså dette er en reverse hyperextension, en hyperextension av ryggen er jo bakover her. Så du har lyst til å komme inn der, og så få litt mer blod. Og så føler jeg et sånn øvelse som du ikke kan stå imot, så du ikke klarer å holde ryggen, sånn som for eksempel stein. Ja. Så må du trene deg til å være i den posisjonen. Du er nødt til å kunne være sterk i litt krong, sant? Ja, så det er for å forsterke deg. Og så har jo jeg problemer med ryggen, så det er liksom bare å kjøre denne jævnlig og ha litt jevn progresjon på den, og så... Litt rehab og samtidig prehab. Ja, det er faktisk det. Jeg er midt imellom de to. Ja. Så ja, og så litt rygghev og... Det er liksom strekke, få litt blod gjennom, og så aktivere. Og det er ikke noe sånn heftig, det er liksom bare å holde god holdning i ryggen, og så bare kjenne at du begynner å fyre de riktige muskler før du plukker noe fra bakken. Det er ikke dumt. Nei, jeg håper at det ikke er dumt. Det tar jo lengre tid å varme opp for hvert år som går, føler jeg. Ja. Men det er noe med å prøve å ikke lage det alt for komplisert heller, for da blir jeg sinnssykt knekt når jeg kommer inn på trening, og så skal jeg ha 25 minutter, må faen. Ja, hvis blodsukker går liksom lavt når du skal være på topp set i dag, ikke sant? Du bruker opp PVO-en på kjøringhet. Nei, så jeg har to set her da, men så øker jeg heller vektene litt. Så målet er å øke litt hver uke, sant? Og så... Ja. Ja, håper det holder. Og i dag blir det litt Apollons. Blir litt eller mye Apollons. Mye er jo bedre, men... Semivolum og så litt Farmers. Farmers, oi. Ja. Så jeg har tenkt å øke der, oi, etter hva jeg gjorde sist. Det høres litt kjent ut i øvelsene. De er litt kjent. Det er jo planen. Det er jo... Altså, det ga jo på en måte mer smak å konkurrere litt. Så... Vi som er seriøse strongmenn, da. Det er jo meg og Shommy. Vi har jo tenkt oss å reise rundt og reide alle konkurransene for pokaler. Ja, hvis kroppen er med, og hvis det funker i forhold til livet ellers, sånn, så har vi lyst til å reise. Men det er jo en litt sånn lang og... ugunstig reisevei og innveiing og alt det der greiene der, så... Så det blir ikke på liv og død, men det... Ikke på liv og død, men det er fint... Døren er åpen for å være med på Borgskogen i altså, mars. Ja, og planen var uansett nå å skifte ut stokk med Apollons. Ja. Og planen var uansett å kjøre med Farmers. Og begge de kunkene... Altså, den ene fører til den andre, føler jeg da. Kjører meg opp til Borgskogen. Så kan jeg raskt hoppe over til... til den som er på... Gymmen i mai. Ja. Så da er det liksom, da ligger de øvelsene til gymmen, de ligger i bakhånd nå. Og så trener jeg, og så switcher jeg det om da. Ja. Sånn at vi liksom primer kroppen skikkelig i de øvelsene som vi skal møte i mai. Ja. Så det er jo en plan bak det hele, men... nå kan jeg si sånn at det ikke er så nøye og alt mulig sånn, men det ga... Det ga en vanvittig mer smak å få være med, og så bare få med seg noe gull hjem, måtte jeg på å si. Sølv og bronse ble det jo helst. Ja. Men det var jævla gøy. Godt stemme og... Ja, så det var fett. Ja, men det er bra, da... Jeg skal konkurrere dobbelt så mye som Strømmen Knut i år! Ser jo bare det. Hjemme av vei. Oi. Du kutter du? Ja, nå har jeg kuttet ned noen litt par kilo. Hva er det nå da? Nå er jeg 101, og i NM så var jeg 105, 106. Ja. Så jeg kommer seg nå. Ja. Litt ned, og så det blir det litt opp igjen igjen. Ja, på styrke på plass. Nå til mai da. Ja, da blir det litt opp igjen. Ja. Ting på plass. Ja, det blir bra. Okay. Fra magen opp til brystet var ikke helt bra på forrige. Litt tydeligere der. Der ja! Bra.
sånn, ja. Så det var veldig... Det var veldig bra støt. Støt. Men det blir på oppvarming alltid litt sånn, jeg har ikke hodet med. Sant? Nei, det går litt for... Du gir litt faen, egentlig. Jeg vet. Så bare tenker på hva jeg skal ha senere. Så du sparer det litt, så faen meg... Når du går på arbeidsvekt, så plutselig bare, åja! Man er mer kjerpet da. Mer kjerpet, men det er jo sånn som det alltid er, sant? Litt sånn en slitage, jeg skulle gjerne kunne ønske at knærene ikke hadde noe... Kjøre litt hardere med beina. Svikt, sant? Ja. Sånn at du kunne dytte hardt. Bare se han her. Kjør vi støtte. Ja! Ja! Det er ikke tungt, men det er litt slått. Ja. Det er litt sånn noe med... Sånn det der. Ja. Gjennom! Sånn, ja. Hvordan føles det, Shomi? Tungt. Ja. Er det for meg? Litt volym igjen. Men Apollon, så er det en ny øvelse for deg. Ja. Hva synes du om øvelsen da? Gøy. Men litt ondt. Ja. Han biter litt mer på kroppen enn stokken. Kniper litt her og der. Og ja. Litt teknikk igjen. Og, men det er gøy. Men slitsomt. Ja. Da er vi ute da. Ja da. Det blir bra det. Det går lett. Ja! Hips og møter. Oi! Maskin. Akkurat som vi ikke har hodet selv. Ja, det var lett. Kjør en dobbelt hips, Seb, så du får den opp. Litt sterkere vending nå. Fra magen opp litt hardere, sant? Kom an. Kom an. Hipsen godt opp, over solar plexus. Opp, opp, opp. En til. Og så skift. Og så skift, og så hardt. Hips. Yes. Ja, bedre, bedre. Luft inn, luft inn. Hopp nå, hardt. Ja, den var bedre, den var bedre. Seb! Bra da. Den var litt funky, men fy faen, den var gøy. Nydelig, nydelig jobb. Men han gasser deg. Altså, for det er så mye bevegelse, sant? Helt mye. Du slått luften ut av deg. Ja, den kalde luften her, den kjenner man også. Ja. Jeg hørte på hva du sa på andre, det var mer. Bare stay with it før jeg kjefter. Ja, ofte når jeg gjør det, så ser jeg at jeg, når jeg drar opp, så kikker jeg den samme hoften litt bak. Og så når jeg kommer her, så tenker jeg, faen, det er for lavt. Så bare drar jeg inn med hele kroppen. Så jeg bare hipser den en gang til, sånn at jeg er i en høy posisjon. For når jeg skal skifte, er jeg ikke så sterk at jeg kan ta den fra beltet her med 140, at jeg bare... Sånn. Må jeg sjekke. Lett, da. Bra. Nydelig. Ja! Bra! Bra, du har den, du har den, du har den! Opp i halsen! Kom an, god balanse nå! Ja! Dritbra! Det er mer, du har en til! Han er full fyr nå, kom an! Kom an, Shaggy! Vendingen er jo griselett! Kom an! Der ja! Nydelig! Opp i halsen, man! Kom an! Du har man, Shaggy! Kom an! Kom an, støtt nå! Opp, gå! Bra kjempe! Tror du fikk litt... Du ble litt sånn, så ja. Jeg kjempe, tror jeg. Jeg ble det. Jeg ble sliten. Ok. Ja. Hulken og vakt. Kom igjen! The boss is calling. Hvor lenge skulle jeg egentlig trene i dag? Det tar jo litt tid, sant? Jeg må jo egentlig kjøke, sant? Altså, jeg må egentlig kjøke? Ja. Det er derfor det tar litt tid. Ja. Jeg skal bare ett set, men det er jævlig mange set med egget. Ja. Og det er akkurat sånn vekt så det er mulig å vise litt av teknikken i Apollons. Og jeg liker å kjøre den innom låret, sånn at jeg får den godt over beltet. Og så switcher jeg opp i luft når det er semitungt og lett.
for du må kjøre kryssgrep, for det er veldig tungt i grepet. Switcher luften, og så her, da tar jeg skikkelig sats, så hiver meg under opp, prøver jeg å få Apollon som høyt opp mot kragebeinet, så jeg får bra støt i pushen da. Rykk eller støt? Kom igjen, Hulk. Klar inn til lett. Kom igjen. Ja. Ja. Let. Ja, men det... Lunger og... Alt skal henge med, sant? Unger? Det er ikke unger. Kan du kjøre av, egentlig? Nå var det 110. 3. Kunne nok hatt mer, men... Er det du skal kjøre? Jeg tror det, faktisk. 3 ganger til der. Altså, jeg bare kjenner at jeg har lyst til å ha god utførelse, sant? Og god kontroll, så da... Men det er et bra utgangspunkt å kjøre her, så... Det er bare 8 uker igjen. Ikke så... Du... Ikke så... Der er faktisk jævlig god kontroll. Men jeg skal jo ikke pike nå, sant? Det er jo en ting også. Ikke det jeg sier, nå får jeg nok kilo, nok reps. Du, det, Knut. Samlet på en måned, er du 4 reps i Apollo hans? 6 reps i knebøy, og 8 i mark. Nå vet du hvordan du skal bli strammere, Knut. Merken innimellom, ser du det. Ja. Det er skikkelig støt nå, Tommy. Ja. Mens strammer er den. Ja! Der var det fart! Puste, du har den farten igjen, Tommy. Ja. Ja, ja. Jep. Kom igjen, strammer jeg opp, og så skyter jeg. Se på han! Ja. Nydelig. Rolig, rolig, rolig. Du har tid, Tommy. Tid er god. Luften er i magen. Der, ja. Opp, nydelig. Samle deg, samle deg. Dette er din. Kom igjen, skyt hardt. Yeah! Rett opp og starte av. Tåler igjen til. Ja. Helvet, hvor du skal mikse deg i det treningsprogrammet, altså. Kom igjen. Sånn. Se, du ser som om det er det beste. Oi! Det er bare skjegg. Kan du kjøre deg igjen? Kom igjen. Ja! Bra! 2 til. Nei, nei! Ikke kjør spøker, Mikke. Dette er det du som er suttret til, fordi han ikke er din atlet. Ta fler, Tommy, ta fler. Så gjør det bra at du ikke bøyer deg i ryggen. Altså, så godt! Rep 16, kom an! Ja. Bra! Kontroll, Eivind. Yes! Kom igjen nå! Kom igjen! Oh, yes! Nei, kom igjen! Nei, ja, mye bedre! Leker deg nå! Ja! Spør på kvart minutt! Ja! Shit! Det er kaldt. Få se hjernen som gjør det. Så tung om vi knærne når du står og retter sånn. Det går veldig bra. Bra takk, dette. Jeg må bare stresse kroppen litt. Men du, tre måler ditt med et set. Nei, det er jo...
bare å... Først må du sette grunnlaget for den perioden du er i, og så må du ha produksjon utenfor det. Så nå er vi såpass tidlig at første ukene så har jeg på en måte dealet over dette punkt. Neste uke så er det volum, men det er ikke volum i hver enkelt øvelse, det er volum at jeg implementerer flere øvelser for å bli god i det jeg skal konkurrere i. Og så i uke tre, da begynner jeg å klare å chase mer volum i hver enkelt øvelse. Men hva trener du da på? Hva trener du det til da? Til den sammen, en eller annen gang der på Lons. Og så er det carryover til stokk og vikingpress da. Så jeg er forberedt. Kom an. Yes, du dette vel! Det er det. Det er det. Sinnssykt bra. Hold den kvaliteten på rapsen her. Kom an, Knut. Kom igjen, kom an. Kjør! Det er, som jeg nevnte, jeg var på fest i går. Og det er ikke noe sånn unnskyldning mas, men det er for å vise at selv om vi trener aktivt, så gjør vi andre ting som er vanlige. Hvordan i helvete skal kroppen få en grunt og kro hvis du går rundt på fest ja. I kjøpesenter? Så, det blir jo ikke fest når det nærmer seg kunk noe. Hva er det? Nei. Hvis du skal være ærlig med seerne dine, hvor tid var du på fest før NM? Ikke våg! Ikke våg! Fem uker før. Nei! To! Nei. To uker. Nei, ikke. Det er lenge. Skjeggy! Fem uker. To uker! Nei. Det er jo så sa du, nå skal jeg være seriøs. Nei, det var fem. Men i hvert fall, lang historie kort. Jeg kommer alltid til å jobbe, være far, være sosial. Og jeg har progresjon hele tiden. Så det blir relativ måling. Nå er vi i gang med de øvelsene, så det, jeg tror det blir veldig bra utover sesongen. Så nå skal vi kose oss med litt yoke. Good show. Hva synes vi om Knut og satsingen nå? Det er labert. Altså, Borgeskogen er jo neste stemme som er... Det er jo bare for oss å gå og plukke. Hæ? Døren står på hvitt gap, ingen er hjemme. Alle sover. Alle sover. Ja, det blir bra det. Det blir bra. Så, men de som ikke stiller, de er for svak. Ja. Så Knut, hvis... Ja, nei, de er ikke for svak, men det er jo gjerne de som satser litt da. Oi. Ja. Du mener Knut sin fartstid i Strongman, den er nærmest slutten her da? Ja, det. Oi, der kommer han jo. Oi. Ja, jeg skulle bare sjekke linsen. Det er bra. Det er jævlig bra. Tåler du dette? Ja da. Tida går, Knut. Hvorfor ikke du på Borgeskogen? Nei, det har jeg sagt. Kikki har reid opp seng til deg for du sov. Det går ikke å klippe her. Det er jobbpåse. Jeg puster bare naturen. Fyller de her opp. Begynner med 80 kilo sekken herfra. Jeg får begynne med det, så får vi se. Jeg blir nesten sånn her... Ta en sekk hver gang. Da var det øvelsen yoke. Så du ser her så går jeg både sakte og lett. Nå er det volumperiode og veldig viktig å få inn nok meter. Skjegg gjorde det samme. Sebastian han ville gå tungt. For han er såpass ny i øvelsen at han ville teste og se hvor sterk han egentlig er. Så det kommer dere til å se etterpå. Så dere ser, jeg går ganske sakte selv om det er lett. Det er fordi at i yoke, så når du ender med enkeltøvelser 3 meter, så kommer man til å gå ganske sakte, for det er så tungt. Og da vil jeg bygge opp at jeg tåler å brace lenge, at jeg får mest mulig time and attention. Da jeg har mulighet til å sette ny norgeskår, som er på 500 kilo, skal jeg slå den, så må jeg rett og slett ta meg tid nå og trene smart. Jeg har tidligere gått 5 meter med 480 i sammenhengene, 17 meter med 450.
Jeg har alle forutsetninger til å kunne klare å slå Norgesrekorden. Men etter traumen i sommer, så er jeg nødt til å være ekstra smart denne gangen skal det kunne gå. Da har vi brent oss litt ut på York. Sebastian har lang og tung York. Ja, 350. Jeg skal ha loading, hulken kjører frem oss. Vi kjører Seb sin York først nå, og så kjører jeg loading. Kom on, Seb! Come on! Oi, sterkt! Nå svetter ikke jeg i isen. Det var bra form i dag. Det føltes faktisk veldig komfortabelt. Jeg likte det. Du pleier jo mer med den. Den sekken jeg merket med 80 kilo. Når vi fylte den opp, så ble den 100. For vi har litt grov sand med mye stein i, så derfor blir den veldig tung. Jeg tenkte å ta yoke 3 meter med den. Det skal være med fremme, man. Jeg burde ikke ha så på oss. Ja, klarer du. Kjører jeg full lengde etterpå. Det blir bra. Ja, bra. Bra. Gå. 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 Ja. Jeg tar tilbake her, da. Jep. Fornøyd? Jeg glemte litt ut i sånn små rakning, men det var greit. Det er jo litt sånn her. Ofte gjør du det til større ting i hovedet enn hva det er. Kjør faen oss inn nå. Kom an! Hva skjer jeg? Din øvelse. Sånn ja. Og så går du. Det er så bra! Yes! Kom an! Og så rett på ny pick-up. Kom an! Kom an, Shaggy! Kom an! Sånn, ja! Ja! Rull! Nytt tak! Vært med hver meter til deg. Nå har du den faktisk. Så går du. Gå! Gå! Nei, gå! Sett hulken på plass. Kom an! Kom an! Kom an, Shaggy! Det beste du har gjort av alle øvelser. Akkurat dette. Jævlig bra, faktisk. Det er faktisk helt kult. Fy faen, Shaggy! Fri på! Takk! Nei, den blir digg. Få opp litt puls og få litt grepsstyrke og gønne på. Du kan ikke liste deg. Da er økten over. Helgen er over. Når dette kommer ut, så er vi nok begynt på en ny uke. Men i hvert fall veldig fornøyd med hele planen jeg har for YouTube nå. Fornøyd med gjengen vi er, produksjonen vi har. Og jeg kommer til å dele veldig mye om detaljene fremover, så følg med. Det blir bra.